Jeg heter Tora. Og jeg heter Jonas. Og i løpet av 15 episoder skal vi hjelpe deg med å velge riktig utdanningsprogram. Nå skal vi besøke IM. Dette er en linje for de som liker å skape ting, og for de som er interessert i teknologi. Men først, Arman, hva sier de på gata om IM? Broren min, hva er det du går på videregående? Jeg går informasjonsteknologi og medieproduksjon. Oi, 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 oi! Hva er det man blir av å gå der, da? Du kan bli utvikler, du kan jobbe med alt av media egentlig, sånn kamera, filming, også alt med programmering. Hvorfor valgte du den linjen? Fordi jeg liker programmering, og så jeg visste ikke helt hva jeg skulle ta, jeg hadde ikke lyst til å gå studiespes, så prøvde noe nytt. Heftig da, angrer du på at du gikk der? Nei, på ingen måte, det er ganske heftig. Det anbefales? Ja, men. Broren min, herlig, vi snakkes. Hva går egentlig denne linjen ut på? Det går ut på å lære alt mulig. Lyd, kamera, bilde, foto. Så går du til læra hvis du vil, de to siste årene. Hva fikk dere til å velge den linja? Det er en veldig kreativ linje, med mange valg og muligheter. Jeg hadde litt lyst til å ikke gå så mye i skole, heller gjøre noe litt annet. Har dere liksom noen tips til folk som skal søke denne linja? Å tørre å være deg selv, for du må vise frem absolutt alt du gjør. Ja. Hva er det beste, og hva er det kjipeste? Det beste er det at du bare får gjøre hva du vil, sånn faktisk. Det er så åpent og kreativt. Det er det kjipeste. Jeg kan ikke komme til noe kjipt, kanskje. Sånn helt faktisk. Kanskje at det er veldig lange dager. Ja, og at man kan bli støkk på samme prosjekt veldig lenge. Takk for samtalen. Nå skal vi snakke med læreren her på IM. Men først skal vi en tur innom Oskar. Informasjonsteknologi og medieproduksjon. Medieproduksjon er jo rett ned i min gate. Det er jo det jeg jobber med nå. Det jeg egentlig bruker 12 timer av dagen på å gjøre. Det er jo en bra mulighet for at jeg hadde gått. Men mister meg litt på den informasjonsteknologi. Her er jo IT-utvikler og litt mer tekniske varianter. Så vet jeg egentlig ikke om jeg hadde gått det. Det hadde blitt en vurderingssak. Men hadde vært oppi der. Hei, i dag er vi her med Olav, og vi skal da stille han noen spørsmål om det å være lærer i medieproduksjon og informasjonsteknologi. Hva er det som er bra med denne linja? Alt. Det er ufattelig mange ting du kan finne på. Det å kombinere medieproduksjon og informasjonsteknologi betyr jo at det er skjermrelatert, og det er data, og det er spill, og det er film og lek og moro. Hva er forskjellen på denne linjen og mediekommunikasjon? Det vi jobber med er jo først og fremst å være yrkesrettet og få folk ut i læra. Vi prøver å være litt mer virkelighetsnære kanskje enn det MK er. Litt mindre teoretiske, litt mer praktiske. Er du låst til å bli noe innenfor informasjonsteknologi eller medieproduksjon hvis du tar denne linjen her? Absolutt ikke. Vi lever i en digital verden, og det å lære seg digitale ferdigheter vil kunne være nyttig uansett hvor du skal gå videre. Da har vi fått et innblikk i hva du gjør her på medieproduksjon og informasjonsteknologi. Men før vi er ferdige må vi ha en duell. Vi skal konkurrere med sferoroboter. Da skal vi konkurrere i sferoball-race. Klar, ferdig, gå! Hvordan? Nei! Hjelp! Hvor er jeg nå? Jeg er ikke et fan. Hvor er jeg nå? Og vi har en vinner, og vinner er Jonas. Gratulerer! Det er for lett. Det er for lett. Da var vi ferdige her på medieproduksjon og informasjonsteknologi. Jeg håper dere eller deg hjemme lærte noe nytt. Det gjorde jeg i hvert fall. Det gjorde jeg også, og hvis dere har noen spørsmål om linja eller om videregående generelt, så er det bare å sende det inn til oss på Snapchat. Tusen takk for at du så på. Og følg med i neste episode.